Velkommen til Battle of Crickets finaledag. I dag har vi Norges historiens første kvinnelige cricketkamp, som blir spilt mellom Falken Girls og Falken Girls, egentlig. Så her har jeg dommer for kampen, som presidenten I cricketforbundet, Sofie Reat. Hun skal dømme kampen mellom de to lagene. Så har vi begge kapteinene her. Det var Farial, og så var det Moderva. Så da ber vi Farial om å kaste gloss. Så får Moderva velge om hun skal ta head eller tail. Vi kjent med reglene her? Ja. Tails is the call. Det ble jo gjort. Der får vi et valg. Og da det head. Så det du som vant oss. Ja, hva har du tenkt om hva vi gjør først? Jeg tenker batting. Batting. Det noe spesielt grunn bak det? Det jo det jentene liker å gjøre først, så jeg vil at de skal få sitt ønske. Jeg tror ikke det bare jentene som liker det, alle guttene liker også å gjøre batting først. Men da ønsker vi dere lykke til. Så var det mot Taiba. Bowling først. Det bedre? Ja, for i dag vet du hvor man skal ha med. Ja, det godt svart, ja. Så da ønsker vi begge kapteinene lykke til med kamper. Vær så fint. Battle of Cricket 2012. We have the first opening match of today. It's between Falken Girls and Falken Girls. Falken Purple decided to bat first. They won the toss and decided to bat. And it's already one out. That's the second over of the innings. No ball. That was a no ball and they got double. That was a wide ball and giving the Falken Purples three runs to their total. So it's still a free hit. Falken, the batsman of Falken, batwoman of Falken Purple can play a shot with all. Without thinking about the consequence, so that's a beautiful single there, and that's three more runs to the total. We had the umpire of the day, the president of. But that was a good delivery. It's really good to see that young girls are. That was a good one as well. The young girls are more concerned about cricket these days. They don't just play football and other sports. And it's good to see the young women in cricket as well. Oh, that anymore. So another dog ball. Oh, that was a beautiful delivery, and it's out! What a wonderful delivery by a ball from
let's see some applause here. Nobody's clapping or something. Come on, guys. Yeah, really have a nice crowd here. We have the coach of Falken Girls, Shaji, here with us. Kiran, come to board to AJ. On the next side, no runs. Excellent bowling from Kiran. A hot ball. Never mind. They are two of the most talented girls, ball and bat. So if I think so, AJ continue and she will become a good player after 1-2-3 years. Yeah. What a beautiful catch that was from the forward. Is that not out? Oh, it is out. I thought she was going back to that. That was a wonderful cutting ball by a new young bowler from Falken. Good shot that is. And they just take a single less, so 3 runs. And that was a white ball. Giving Falken purple 1-1 to the total. Still in the and that is out. They should have taken a single there. Velkommen skal du være, Eli. Tusen takk. Jeg vil takke for invitasjonen. Jeg synes det var veldig hyggelig å bli invitert til denne turneringen, eller finale, er det det der? Ja, finale. Jeg må si at det første gangen jeg på en sånn konkurranse som dette. Jeg kan, eller kunne, veldig litt om cricket, men jeg har lest meg litt opp på det når jeg ble invitert. Så jeg skjønner det sikkert med dette. Jeg ønsker dere jenter veldig lykke til. Jeg skjønner at det første gangen at dere i en sånn finale. Så lykke til, og til alle sammen, lykke til med
med konkurransen som varer ut hverdagen, dette som jeg skjønner. Takk. Takk for deg, Eli. Kan fortelle dere alle sammen litt om turneringen som har fått navnet Battle of Cricket. Det andre ganger på land vi i Ullensaker Cricket Club arrangerer en slik turnering. Forrige gang hadde vi med 8 lag, i år så hadde vi 12 lag som spilte liga. Så Battle of Cricket ikke bare en liten turnering, det en hel inneliga som vi arrangerer. Og i denne versjonen så varte det, eller denne gangen så varte turneringen i hele 5 måneder. Det den 5. måned som den nå. Og det en hel, i hele kværet selvsendig og privat turnering som kun arrangert på vegne av Ullensaker kommune. Ullensaker, det kritikker. That's the last purple for Falken Cricket. Purple. A wonderful one. Please give their welcome to the guys. That was good for cricket. So, all out for 45 runs. And this is a defendable total. Thank you.
That is another no and a double, so giving them a 3 outs, and that's it for the day. So, applause for the Falken Cricket Blue, the other one. A beautiful match between, a friendly match between those teams, and both of the girls played really well at 45. Target was not a really small target, it was a really good defendable target, but the girls in blue played really well. Så skal Eli kaste til Eli. Vi får se hvordan det går, da. Åh, da blir nesten. Da prøver vi den til. Hva skal du ta opp slik? Da det litt bedre, men nesten. Vi skal prøve en gang til. Åh, da var det litt vei på. Da var det litt bedre! Så bra! Da spilte Elin første ballen sin. Det var spennende. Nå skal Elin prøve å kaste ballen. Og en av jente fra Falken Girls også prøver å slå ballen. Vi får se hvordan hun skal vise henne. Da, det var en lønn! Da skal vi prøve en gang til. Ikke skitt så hardt. Det var bra. En lønn til. Det är ska till. Den är så smal den här Valtre. För en kamera. Ja, vad syns du om att pröva sig på cricket? Ja, det var väldigt vanskligt syns jag. Det var väldigt gøy. Så vad syns du om de jenter som har spelat i de vanskliga förhåll? Ja, jag skönjer att det ligger mycket träning på. Ja. Og så synes jeg det er veldig flott at det er med så mange jenter som er så dyktige. Jeg må si at jeg er veldig imponert for jentene. Ja. Vi takker for at du kunne møte opp her i hvert fall og se litt på de jentene, hva de hadde å tilby. Og vi ønsker at du likte deg her. Så har vi en neste kampstart som er mellom det eldste laget i cricket, altså Old Guns. Det er med eldre spillere som skal møte de yngste, eller under 19 spillere. Så da rekker vi å se litt om. Ja. Det blir litt urettferdig. Det kommer til å bli ganske jevnt kamp. Tror du, ja. De unge er sikkert veldig gode. Nei, de eldre er ikke noe verre, for å si det sånn. De er veldig flinke. Jeg takker for at jeg fikk komme. Det var veldig artig å få lov til å være der. Det er en spennende sport, da. Nå sier det om 3-4 år, så det kommer til å bli en god lag. Vi har ordfører Elin med oss. Yes, Ali. Oi! For en ball i morgen.
Yes, det var et hele kvinnelige laget som deltok I en kamp kvinner mot kvinner og jenter mot jenter vil jeg si. Og så var det veldig godt med alt publikum som kunne seg ta tid til å møte opp her I dag. Takk til dere så hadde vi et veldig god veldig god kamp her. Så applaus til alle sammen som møtte opp og spilte en kamp. I dag har vi med oss Elin, som æresgjest her. Hun ordfører I Ullensaker kommune. Elin har vært og observert litt cricket her I dag, og følt med. Hun har også prøvd litt cricket, da jeg sier. Så jeg synes, hun synes vel også litt om disse jenter som hun kanskje har lyst til å si. Vær så god. Tusen takk. Ja, det jo veldig gledelig for meg for å være her. Men jeg jo også veldig imponert over det dere gjør på banen her. Jeg fikk jo prøve, og det var utrolig vanskelig. Dere kan bare prøve den som vil. Det var ikke lett å treffe den ballen med det... Den... Dette her minner meg litt om da jeg var bak. Da spilte vi noe som heter slåball, og det var jo noe lignende. Det var jo litt enklere. Dette her mye mer avansert. Jeg veldig imponert over dere. Det ligger veldig mye trening bak. Så fortsett med det. Det veldig flott at dere deltar I en sånn sport som dere har tradisjon for. Og det flott at den også kan utvikle seg her I Norge. Så jeg ønsker dere lykke til. Og så det litt premieutdeling ettersom jeg forstår. Det noen medaljer. Ja. Takk. Takk, takk Eli. Før vi kommer til premieutdeling, så vil jeg bare si at det har vært en liten reise, en liten jobb bak den kampen her I dag. Det har vært veldig god. Det har vært en lagleder som har vært med på å samle alle disse jentene hit. Og vi kan ikke gå videre uten å nevne henne, og det på siden. Har det vært fint om folk, du kan si et par ord om... ditt arbeid her oppe, med disse jentene. Hei, alle sammen. Gratulerer Falken Girls og Falken Girls. Dere var kjempeflinke, og det kommet nye jenter inn kjempebra. Dette har jeg brent for lenge, og jeg ser utviklingen, og vi skal fortsette, og dette her skal vi få til. Det skal bli veldig, veldig mange lag videre. Og jeg lover dere, Falken Girls, dere kommer til å ha konkurranse. Men dere var kjempeflinke på banen, det var første kampen. Men dette her skal bare gå en vei, og det rett opp. Ok? Tusen takk. Og så har vi også treneren til disse jentene, Sajacha, som også har vært med på å trene alle disse jentene, alle disse talentene, som jeg fikk se en jente som slo ballen nesten helt på hovedet mitt her oppe. Så det var jo en god talent der. Har du noe som disse jentene kjent? Gratulerer, jenter. Som Fodia sa, dere får snart motstander også. Så jeg er talenter, jenter. Bare fortsette med det. Som jeg sier ofte, om 2-3 år kommer til å bli god lag også. Ja, takk for det, Kjellin. Også disse jentene bak disse jentene, så, som jeg sa før, publikum som har deltatt også har vært en veldig viktig del. En god del av de jo foreldre, søsken som har vært med på dette her. Det vil også ville vært veldig godt å høre hva de synes om dette opplegget her, og hva de synes om fremtiden I fremtiden for disse jentene. Det en viktig, veldig viktig del, disse foreldre, for at sporten skal fortsette, eller hvor jentene skal få til å spille mer cricket her. Veldig bra spill.
jeg var tatt i en spesiell tid til forholdssida, så trener også. De bruker jo veldig mye tid ukentlig. Vi foreldre, vi prøver å støtte hele laget. Men stor, stor arbeid ligger jo hos forholdssida og trener. De jobber jo veldig hardt, og hver uke, og det regelmessig. Så håper at den motivasjonen fortsetter videre. Så vi fortsetter også som foreldre. Og så skål på! Yes, da går vi bort rett mot pokalutdeling. Først er det utdeling av banens beste batsman og banens beste kaster, eller slåkaster, som det sies. Banens beste kaster, vil jeg få vite av din venn, eller treneren vil kanskje fortelle meg det. Jeg tror det den jenta som klarer å slå oss. Kiren! Det var litt mye spørsmål. Hun har kastet, hun har ikke slå meg. Ok, du må si frem. Nå blir det banens beste batsman, eller bats jente, vil jeg kalle den. Vær så god. Det er Aisha. Godt innsatt. Bra spilt, begge. Og så er det vinnerlaget. Vinnerlaget var jo det blå laget, så kaptein til blå laget, hvis du kunne komme frem og ta imot pokalen. Kom frem litt. Gratulerer, det blå laget. America. Jeg mener. Oi, sorry. वो उसको थोड़ा आगे सीधा करो उसके नजर आए वो गाल का विनर कर गया ना चल हाथ उठा सामने कमरे नहीं कैमरा में Kjempegøy hvis dere skal være med på trening og sånt. Hvem som den kommer? Jeg tror det er rett, men ikke 12 år. Vi startet i 2012. For at du skal kunne huske oss, så er det en cricketball som er med Battle of Cricket. Det er til deg. Vær så god. Neste gang vi har en fyrre, så skal vi invitere deg til åpningskampen også. Ja, det var veldig bra. Ja. Okay. Ja. Da takker vi til Elin for i dag, og ønsker at vi kommer tilbake neste år og inviterer henne igjen. Takk.